Ludvig! Han fischer føy, så møte er her i sykehusbanken. Ikke rart at helsevesenet har gått seg vild. Ludvig! Her er det sannlig skummelt, nesten som jeg kan kjenne at mørkevaktene rår. Ludvig! Ludvig! Stig jeg ikke hos, er det du som ligger her? Hjelp! Er det mørkets fyrste som kommer? Nei, det er NRKs fyrtårn, Jan Otto Johansen. Hvorfor ligger du her i, utenfor sentralsykehuset mitt på natta? Ikke vekk, heksene mine! Jeg venter på at blodbanken skal åpne, for jeg er den store donatoren. Ja, dra til Blokstad, hvor er du og heksene? Jeg leter etter faren din! Hvor har du gjemt han? Alt som ikke er stjålet eller brent, dukker nok opp før eller siden. Men det som er stjålet eller halvbrent, stiger i verdi. Ja, så stiger i verdi. Sier du det? Stig? Men hva er dette? Er det et bål du har stablet oppe? Ja, det er saker og ting som jeg har tenkt å brenne selv, og så er det ting som jeg har fått av fra fattige folk. Sånn at de får en bedre pris for dem etter brenning. Ja, nå skal vi se hva slags fattige folk som har levert inn her, da. Ja, her ligger jo furubutikken, innlevert av Uida og Guttorm Bergkamp. Jeg trodde den hadde havnet på dyngen. Her er jo... Her er jo platene, trykkplatene til Ludvig. Skulle ikke de henge på Eikås-galleriet, da? Nei, jeg hentet dem igjen. Fordi, ifølge testamentet, så er det jeg som skal passe på kunsten hans. Dessuten synes jeg at Jølster kommune betalte alt for lite for disse trykkplatene. Hva mer er det her da? Her er en garantert ubrukt ordførertaburett, innlevert av Jorunn Eide Kirketeig. Her er to hekser, Stig Eikås står på dem. En kjepphest fra Førde Fjordhestland. En rullestol med Ludvig Eikås oppi. Det er jo Ludvig! Hei, har du ikke tenkt å brenne noe faren din? Var det der jeg satt han? Jeg synes det var noe som manglet ved fokusbordet de siste dagene. Ludvig, gamle venn, nå har jeg endelig funnet deg. Nå skal jeg ta deg med til Oslo til du får spise lutefisk. Og lutefisk og akkevitt! Jeg tar en uttrykk blant det som om vi kommer slett fra bålen, Ludvig. Stans! Legg den tilbake, det er min eiendom. Det var en vek jeg var på utplassering fra Galtvort-skolen. Men brukte du heksene her, pappa? Ikke din heksegutten din, men gutten min. Du er ekte, levende hekser fra Hornel. Med ekstra store buster. Eller sopelime, så de kalles. Men pappa, det sto ingenting om de store kostene i testamentet ditt. Ja, vi glemmer den saken der, gutten min. Det var... Du skjønner, noe gikk galt da vi holdt på med den utsmykningen her. Heksene setter seg fast i betongen, ja. Og sitter fremles fast i veggen. Mm. Og siden har det kvilt en forbannelse over hele sykehuset. Og med hele helsevesenet! Jeg kan jo bare si hvor ille stelt det er med helseførte. Ja, det trengs jo ikke en trollmann til for å berge det kompaniet. Nettopp derfor jeg har bedt herre komme hit. Kunstverk blir ferdig, forbannelse slipp taket. Gi oss styring over helsevesenet tilbake. Styggedom og hekseri, flyg nå ut i det fri!
far din. Nå tror jeg sannelig at jeg sturer vekk igjen, pappa!